Hei, det NTNU, Norges teknisk-naturvitenskapelige universitet. Har du noen gang undret deg hva som forskjellen mellom et universitet og en høyskole? Og hvorfor ordet universitet inneholder ordet univers? Ordet univers kommer fra latinsk unus, som betyr en, og versus, som partisip til det latinske verbet vertere, som betyr å snu. Universus oversettes ordrett med snytt til ett, som betyr alltid, alt sammen, hele verden, alltid. Og dermed betyr universitet helhet, alle sammen. Egentlig helhet av lærerne og studentene. Men jeg tenker gjerne at det betyr helhet av fagene. Ved et universitet kan man nemlig studere alle fag. På en høyskole kan man studere bare noen fag. Ved NTNU kan du faktisk studere alle fag. Ikke bare tekniske og naturvitenskapelige fag. Men i dag betyr det at du kan velge mellom alle fag. I middelalderen, da universitetet ble oppfunnet, studerte man faktisk alle fag. Denne gangen fantes nemlig ennå ikke så mange fag. Det fantes bare 7 fag. De 7 frie kunstene. De heter frie kunster fordi alle frie mennesker burde kunne dem. Og det bare 7. De kan deles inn i 2 klasser, nemlig språk og matematikk. Det språklige trivium omfatter 3 fag. Grammatikk, retorikk og dialektikk. Jeg overlater det til norsklærerne å undervise om det. Vi interessert i det matematiske kvadrivium, som omfatter 4 fag. Det to teoretiske fag, aritmetikk og geometri. Aritmetikk alt som har med tal å gjøre, først og fremst talteori. Tal her bare de naturlige talene, 1, 2, 3 og så videre, og forhold mellom dem, altså brøktal. Geometri omfatter alt som har med rom og former å gjøre, den euklidske geometrien. Til hvert av disse teoretiske fag finnes det et praktisk fag som anvender teorien. Anvend geometri astronomi. I denne tida var astronomi først og fremst himmelmekanikk. Der skjønner at det trengs mye geometri for å beskrive hvordan himmellegemene beveger seg. Og anvend aritmetikk. Det ta-ta, musikk. Det overrasker kanskje. Hva har musikk med matematikk å gjøre? Den store matematikeren Gottfried Wilhelm Leibniz skrev i 1712 i et brev til Christian Goldbach «Musica est exercitium arithmeticae occultum nescientis se numerare animi», som kan oversettes med «Musikk den skjulte arithmetiske øvelsen av den ubevisst tellende sjelen». Men musikk mye mer enn bare telling. Det skal denne videoserien handle om. I denne serien vil du erfare hvordan Pythagoras sin største oppdagelse har med dette musikkinstrumentet å gjøre. Og hvorfor rytme en hjertesak. Vi ses.